filmer? Nei. Jo. Gayfish. Jeg liker litt eldre menn. Jeg kan ikke si det. Men det blir mellom meg og deg. Jo, det er for. Ja, slutt nå. Ja, det er helt greit når du gjør det. Slå deg. Nei. Please. Nei. Trodde først du så ut som en annen homo. Hæ? Trodde du så den foten over, eller sånn. Sånn. Slutt! Slutt! Treneren vår ikke sånn. Hæ? Treneren vår på fotball, han ikke sånn. Er han gifte? Nei. Han er ungdom. Ja, da er han homo. Men faren da, han er homo, han er ikke gifte. Han har vært gifte. Han har vært gifte. Ja, han går for det samme. Jeg synes han er gammel og det er greit. Ja. Liker du smågodt og sånn, jeg? Nei, jeg liker litt eldre menn. Det var jo en del humor min da. Ha. Takk. Det ga meg a good feeling. Hva er det? En musebåt. Hæ? En musebåt. Sett der, jeg står. Jeg har ikke skru på den, så. Den skrur jeg på, ja. Her, ta det her. Her. Gud. Du lagde jo det så ikke lyder. Der kom den. Nå glemmer jeg å filme hele dritten da, jo. Hva er den sengen her for? Jeg elsker å bli fullt i rumpen. Hæ? Så har jeg så sånn at jeg 5 minutter nå, og faen på deg. Hva faen du sier? Heiken. Men det blir mellom meg og deg. Just det så. Tror du om du? Just det så. Skal vi ut i sammen? Nei. Ja. Flytt den feite der, var det? Ja, det er bare sånn da. Så kjedelig. Så, bare ha sengen faktisk riktig. Hva skal jeg gjøre da? Det her skjedde deg i hele timen. Nei, ikke det her. Det støver. Får det ikke på filmen. Du kan det være. Det blir så dårlig. Du kan bare nærme meg, så smeller du meg ned. Slutt. Ingen så interessert i selv, så jeg ser ut nå, altså. Det gjør det. Jeg ser webben min. Kommer. Nå webben, faktisk. Ja, for jeg har fanget med en jævla webben min. Den var fin, den var grønn. Du er grønn. Nei, det er ikke. Jeg var bleik. Men du må jo passe meg her nå. Nå skal vi lese historien bak i. Nei, ok, skal vi se på det. Sunniva original er 100% ekte jus. Fremstilt fra konsentrat. Fruktene presses rett etter blokking, og jusen konsentreres. Før topping. Ikke noe i en kartong. Før topping i en kartong tilsettes samme mengde. Ikke gå ifra meg, den homo.